Hei! Det er veldig mange næringsdrivende som driver såkalt delt virksomhet. Dvs. Si at de driver avgiftspliktig virksomhet, men også virksomhet som er unntatt fra avgiftsplikt, altså utenfor loven. De virksomhetene vil jo ha anskaffelser av varer og tjenester som de bruker i hele virksomheten sin, og da oppstår spørsmål om fordeling av inngående meldeavgift. Det vi kaller for forholdsmessig fradrag. I det kurset her så går vi igjennom hva delt virksomhet er. Vi har praktiske eksempler på fordeling og går gjennom ulike fordelingsmetoder. Så lurer du på hvordan du skal få kunnskap om fordelingsproblematikk og tips i forhold til hvordan det skal løses. Da er det kurset her nå for deg.